Hallo! Da skal vi faktisk ta opp en pakke her. Jeg har kjøpt med en KKC-stopp til blaseren min. Så den skal vi ta og pakke ut og se hvordan den ser ut. Det er ikke alltid nødvendig å kjøpe nytt. Det funker ofte fint å bare kjøpe brukt også. Her var jo faktisk bedda også. Så det blir spennende å montere. Nå er jeg jo ikke den mest handy jeg har med, men jeg tror jeg skal få det her til. Da må jeg faktisk fram med Google, YouTube mener jeg. Tja, etter mye om og men så klarte jeg å bytte stokk. Det er litt skruing og litt hack, men det gikk bare godt. Jeg har jo nylig vært i Sverige, så dere kan jo se en liten video derifra. Da er vi kommet til området vi skal være i. Så jeg hadde jo egentlig tenkt å kjøre inn en grusvei, men grusveien, han brøtes ikke. Så da blir det til at jeg parkerer tilknytningen til grusveien, og så får man gå litt inn i skogen og finne seg en plass man kan sette opp telt. Nordsverige, og vi skal jo på toppjakt. Jeg har vært her tidligere i høst, og på en dag så vi 16 fugler. Det 11 av de var tiur, så han er jo i området her. Men ja, jeg håper nå at jeg klarer å finne han. Vi får se. Så
som vi var inne på en flokk narfugl. Og så kom det 5-6 ravner som skremte hele flokken. Så da tenkte jeg at da var den sjansen over, men jeg gikk litt til og fikk øye på 2 harfugler som satt på en 350 meter. Så jeg smøg meg inn og nærmere og nærmere og var sikker på at den ble fer, men jeg kom inn på 150 meter på den nærmeste. Så da klarte jeg å få et skudd på den. Du ser at for begge etter skuddet så fløg jo den ene og de 2. Den her traff jeg jo selvfølgelig. Men det setter en til årfugler her nå, morgenen. Så vi skal se om vi klarer å smyge oss inn på den her også. Vi er spennende. Artig. Jeg vet ikke om jeg selv for det at det var så spennende, eller om det er kaldt. Jeg vet ikke, det er minus 12 grader, så vi får prøve litt til. Pop fugger.